morgenstund, og kaffen er unnagjort. Hva er det du driver med? Nei, jeg tenkte jeg har ikke fått vært på noe treningssenter. Nei? Så jeg tenker, hvis jeg løfter litt på disse bordene, Ja. gulvplankene, Ja. ja, Så du blir sterk? da blir jeg sterk. Det er litt sånn statisk, men det Ja. går fint. Spøk til side. Det er jo laget et finurlig system her med 3 reservetanker. Jeg tror det går 2700 liter diesel på denne båten. For å pumpe fra reservetankene til hovedtankene, så må denne pumpa fungere. Men det gjør den ikke. Da må vi bytte sikring. Ja, forhåpentligvis er det så enkelt. Hvis den går igjen med en gang nå, da blir jeg deprimert. Er det sånn at det kommer til å bråke veldig nå, sånn at jeg skvetter til? Det kommer til å bråke litt. Da har vi tatt den ut igjen, for den sikringen gikk jo. Vi får prøve igjen, og hvis det ikke går... Ok, foreløpig ingen suksess. Da har vi konkludert. Vi kommer ikke videre på dette nå. Perfekt. Da drar vi til Da har sjøs. vi, ja. Halloisen! Hallaisen. Det er formiddag, det er fint vær, det er på tide å komme seg til sjøs. Helt klart. Da starter vi helt foran og jobber oss bakover til vi bare henger i den siste, og så igjen en liten dytt bakover, så løsner det siste, og så går vi ut. Ja. Ringer det opp, eller? Jeg ringer opp. Det går jo sånn unna. Da er det 5 meter foran oss, 1,5 meter bak oss å gå på, og det skal gå greit. Gir du meg litt sekundering på bak? Ja, vi er 2 meter fra hekken hans. Ja, Og det er ikke noen båter som kommer i sundet. bra. Dette går nydelig. Bak hvert fall. Bra. Ja, det går fint foran nå, tror jeg. Er vi forbi han? Nei, Men går det bra? det går kjempefint. Og litt til. Vi er 2 meter fra hekken hans fortsatt. Dette er nydelig. Så bra. Ha det bra til franskmennene som skal til København. Da ser vi når vi kjører forbi denne gjestehavna der nede om det er lett å komme til der, eller om det er mulig å komme til der. Og hvis det er det, så stikker vi inn der og ser. Hvis det ikke er det, så tar vi det på den ytterste. Det er greit. Men vet du om det er flytebrygger? Aner ingenting. Vi går inn og ser. Note to self er egentlig å ta av de der sikringsknutene før vi Ja, drar. det er sant. Det tar jo litt lengre tid. Det er 2 vendere klare. Jeg vil gjerne ha de 2 kulene bak også. Ja. Jeg blir nødt til å gå i land fra badeplattformen. Går det? Ja da, det For går. at det legger. Jeg går det vi har å gå på forover. So far, so good. So far, so good. Veldig bra jobba. Men ikke veldig mye plass å gå på. Nei, ja. Sånn er det. Vi får fylle med noe diesel. Da har vi tanket diesel her på Falkenbergs båtselskap. Og er klare for å dra igjen. Trygt om bord. Og nå er det altså så varmt. Nå tror jeg det er 32 varmegrader. Kjempedeilig, og da er spørsmålet, skal vi finne en liten havn og legge oss der og gå på stranden? Eller skal vi legge oss på svai et eller annet sted? Så det er neste avgjørelse som skal tas nå. Det er ikke så veldig store og vanskelige avgjørelser som tas hver dag.
Det deilig. The sun is shining. The sun is shining down on us. There's nowhere I'd rather be. There's nowhere I'd rather be. Vi har sluppet dreggen, og den har fått skikkelig feste. Vi beveger oss 0,0 knop. Og en veldig kjekk app er Ankeralarm, eller Anchor Alarm. Kostet ikke noe. Var veldig nøyaktig. Vi brukte den i går også, og da sa den ifra da vi dro, for da gjorde jeg på å ikke skru den av. Men her har vi altså da fulgt tipset fra vår seilervenn. Vi har ikke fått det 100% til, men ganske riktig. Vi har sluppet ut 3 ganger lengden, eller dybden, mener jeg, minst. Og så har vi altså tatt et tøv fra hvert kryssholt foran og rundt ankerkjettingen, sånn at vi nå henger på tøvet og ikke på vinsjmotoren. Da blir den glad. Så da håper hele besetningen, og det er 2 av oss, her på Tean, at vi kommer til å få en fin dag i solen. Det er veldig vanskelig å tro noe annet, egentlig. Sitting alone, just drinking and smoking. You can say that you don't, but I feel the coldness. You stalking your phone to see what they posting. Just forget them now, cause we make our own moments. And all I know is I need you close. Don't let me down, don't let me go. I'ma tell you now, cause I need you to know. Look, I ain't trying to say some fake shit that's stuck straight, cause I just wanna see you naked. Hey, no cover, no clothes. Det har jo ikke vært noe matprat her ennå, så det kommer nå. I dag er det artiskokker eller artisjokker. Problemet med de i båt er at de er så store, så de må kokes i små kjeler, så må de snus etter hvert. Men det er jo bare så godt. Til dem blir det bare en slags remuladesak. Det er majones, det er sitron, det er pepper, kanskje en liten dash med dijon. Og så har jeg semifinkutta slangeagurk. Her er det det frie liv som leves. Og det er så godt, og det er jo en av båtlivets aller største friheter og gleder, er jo at man kan være helt frakoblet. Det er jo ikke en sjel man forstyrrer ved sin tilstedeværelse. Og da er det nesten så jeg er litt lei meg for at ikke jeg bader. Det er noen få andre båter. Og det er kanskje et av hovedtrekkene ved sydvestkysten av Sverige. Det er jo så få båter her i forhold til oppe på nordvestkysten. Og havneleien er halv pris, tredjedels pris. Og byene er jo kjempespennende. Veldig mange fine steder, veldig mange fine havner. Jeg anbefaler det, altså. Men dette gjør seg jo ikke selv, og jeg er sulten, altså. Det ble et herremåltid. Mange tror at det bare er hjertet, det i midten, som er godt, men det som sitter på bladene her, det er nam-nam. Aha, og så er det med litt dipp. Etter enda en deilig dag på vannet, så er vi nå i ferd med å dra herfra. Og vi har godt håp
om en plass i en liten havn der inne, så derfor gjør vi klar nå. Verdens beste matros er allerede på arbeidet. Og det jobbes. Jeg har mye å gjøre. Ja, du er massøre. Ja, fint, jeg kan stå her og bare filme. Ja. Nå har du fått lagd lunsj, og du har fått tatt spa. Ja. Ser du noen forandring? Jeg synes det ble veldig bra. Ja. Jeg er takksam. Ja. Hva annet har du gjort? Du kunne jo ha vasket opp da, hvis du er så utålmodig, men det har du ikke. Det har du jo ventet med til meg, eller? Nei, jeg tenkte faktisk på det, om jeg skulle sette på vannet nå, men så tenkte jeg at da blir det varmt vann når vi skal begynne å kjøre, og så videre og så videre. Så jeg hadde ikke noe tro på det. Nei, det er en trygg og god kaptein da. Da skal vi ta av dreggen, og da skal vi gjøre motsatt av det vi gjorde i sted. Vi skal løsne opp dette tauet, og da vil dreggkjettingen ta tak selv, og så skal vi heise den opp. Igjen. Jeg bare hoppet ut av den, så da går den ikke opp. Så jeg trenger noe å dytte, så jeg får den rundt. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Da har vi kommet så langt. Vår venn der inne sier at på piren finnes det plass. Hvor bør jeg ha de tauene på babord side da? Et helt bak. Og så et ikke helt i bøven, men ved den fremste kryssholtet. Ja. Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat, keep it on repeat. Tested by the motion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly, just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, you're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. Hei! Jeg tror vi bare går inn og snur, og så legger vi oss, for det var her vi kunne ligge. Og det er denne plassen. Det er den plassen her. Ok, perfekt. Så bra! Da gleder vi oss til å komme. Tusen takk! All I want is satisfaction. Make a move, baby, you got nothing to lose. Give me that, give me that, give me that good reaction. Gonna make it right, little like an offer I can't refuse. Sier du ifra, så går vi så langt bakover mot seilbåten Ilsebil som mulig. Ja. Nå skal vi se, vi er snart på høyde. Sånn. Nå er vi forbi. Bra. Jeg er i land. Tusen takk. For et herlig sted. Ja, nå er det bra. Tusen takk. Vi har lagt til i skallkroken.
Vi fikk en langseilplass helt ute ved Molons munning. Det ble kjempefint. Helt prikk over i. Så nå er det bare 20 minutter avslappning og hygge, og så skal jeg gå og ta en dusj, og så må vi finne ut av hva vi skal gjøre i kveld. Blir det grillings? Ja! Jeg gleder meg. Da er vi i sanitæranlegg i Skallkroken. Det er helt fint. Trekk for ikke noe sted å legge fra seg ting. Så shortsen og brillene må ligge på do. Men ellers så ser det fresht og fint ut. Det er altså 2 sånne rom som dette. Og that's it. Men veldig trivelig og veldig hyggelige mennesker overalt. Tommel opp. Denne utsikten her trenger en fordrink. Og da har jeg fått et tips da vi var i Varvar. Det er blodappelsin. Så er det tonic. Og Prosecco. Så nå skal jeg prøve meg på en liten aperitif. Oi, sann. Ok. Da er jeg klar. Veldig, veldig spent på den her selv, men vi tar 1 spiseskje med blodappelsinmarmelade. Sånn. Og så tonic. De er veldig søte, de boksene. Oppi med den. Og så må vi toppe med Prosecco. Sånn. Nå burde jeg sikkert hatt en blodappelsin som pynt, men det har jeg ikke. Da er jeg nødt til å finne et sugerør. Skal vi se. Digg. Hva tyks? Deilig farge da. Jeg har lagd fordrink til oss, kjæresten min. Så deilig. Dette gleder jeg meg veldig til. Hva er dette, vennen min? Det ser så godt ut. Det er blodappelsin, Ja? tonic, Ja? Prosecco. Oi. Grillen er tent. Og på menyen lamchorizo. Nei, hva sa jeg nå? Lammechorizo. Og noe fra Coop. Jeg fikk påfyll. Haha. Nå er det snart mat. Dijon-sennep, kjempeviktig. Deilig. Det er veldig bra. Her på Jans bord skjer det lekkerier. Ja, jeg har lagd salat. Ja, deilig. Jeg har en guilty pleasure på ketchup. Ok. Jeg synes kjøtt levert også, ja. Har du sett? Det var veldig fint. Dette er sommeren 2025 vakreste solnedgang. Skallkroken anbefales. Hadde jeg aldri hørt om. Solkroken som jeg kaller. Ja, det passer det også. Jeg hadde aldri hørt om det, men fant det på kartet, og de har en veldig søt nettside. Det er sommer. Ja, det er sommer.
Fra Skalkroken. Nå det klar for dagens første bad. Vi ligger rett nord for Tyløsand. De tenkte vi at vi skulle ta en tur etterpå. Skal jeg prøve å hoppe med 360-kamera. Så får vi håpe at vi ikke mister det. Ok? Klar? Ok, good to go. Hva sa du? Langt over 20. Håper dere likte denne turen. Kanskje det får bli med en gang til. Men ikke nå. Dagens første bad unnagjort. Hvordan var det? Det var helt skjønt. Ja. Det forskjell på vannkvaliteten her og rett vest for, skal jeg si, Kjerringen, kanskje? Ok, ja. I alle dager. Ja. Hva har skjedd under foten din? Jeg har akkurat vært og tatt pedikyr. Ja. Er det sånn under meg også? Nei, du er ikke så verst du. Få se på den andre da. Ja. Jeg går jo veldig mye på sidene. Ja. Og der har vi ikke fått vasket så mye. Men det skyldes også, det ikke fordi at jeg ikke renslig. Jeg skrubber føttene mine. Jeg masse i vann. Men det natene som farger over. Ja. Det blir mindre og mindre ille. Ja, det gjør det. Men jeg har aldri vasket så mye sengetøy på en ukes tid. Nei. Nei. Vi renset det jo med tikrens. Vi har også fått beskjed om at det bare det man må fortsette med. Flere runder tikrens det som skal til. Og så skal man altså skrubbe, børste, men man skal børste på tvers av treverket. Og vi har fått beskjed om at det viktig å skjære ned natene, fordi at da farger de litt mindre, pluss at da sparker man dem ikke løs, så det klart. Og så det noen som har sagt at impregnering etter skikkelig rens avgjørende. Vil ha den grålige nyansen, for det passer best i båten, synes jeg. Men vi veldig klare for ditt tips også. Hvis du har vært borti det samme, så skittent teakdekk at du blir svart under føttene. Men akkurat nå lar jeg sorte føtter være sorte føtter, og så skal jeg bare nyte. Hva sier du, Lili? Jeg ute og sykler på skranglig sykkel. Ja. Det mer enn noe hyggelig. Det flere strender. Vi står over den første, for der var det ikke plass til å finne en kvadratmeter sand en gang. Så vi finner litt nedover mot Tyløsand, som vi sikkert sykler til etterpå. Andersen, hva skjer? Nei, du vet. Jeg til sjøs, og da kan det utroligste skje. Så du bader rett og slett? Ja, for første gang i skandinavisk vann siden jeg var 11 år, tenker jeg. Ja. Det ikke 26 grader i vannet, som jeg har sagt at jeg skal ha. De sier det 24, jeg tror det 22. Jaså, du ute og svømmer, Andersen? Jaså, jeg så en kul fisk. Ja, var det fint altså. Oi. Andersen bader. Det sol.
Og sommer. Sol og sommer. Da er det sol. Mye sol når jeg bader. A fish called Lily. Fish called Lily. På denne deilige stranden med dette fantastiske havet. Jeg er veldig glad i å gå barbeint, så jeg går jo barbeint overalt. Men Dette er jo tiktekket til teen. jo da, så nå bruker jeg sandkorn fra stranda. Ja. På min egen pedikyr. Dette er altså hardcore båtliv. Der bruker vi naturen for alt den er verdt. Det var en bra dag på stranden. Veldig bra. Nå skal vi prøve å få oss en matbit. Ja, Tyløsand, eller? Ja, jeg tror det. Tyløsand, here we come. Here we come. Det eneste jeg vet om Tyløsand er at Per Gjesle visstnok har et hotell der, og at han har bilsamlingen sin der. Og at det er noe som heter Bettans bar der, som har sjømat med sjøutsikt. Det er det jeg sikter mot. Og så kanskje jeg lærer noe annet underveis. Det er det som er så fint med å være nysgjerrig på tur. Lily er et råskinn på sykkel. Det er jo ikke fjorårets modell dette her. Så giret er i litt sjaber stand, men for all del. Vi er i Syd-Sverige. Det er så fint at vi tolererer en hvilken som helst sykkel. Jeg tror vi er fremme. Jeg tror dette er hotellet til Per Gjesle. Vi er ved målet Tyløsand hotell. Det er jo en fantastisk beliggenhet da. Ja, nydelig. Ja. Jeg husker servicen som sånn forrige gang jeg var her også. Ja, den var jo helt latterlig. Hva heter fyret der ute? Det heter Per Gjesles fyr. Nei, det heter nok Tyløsand fyr, hvis jeg skulle gjette. Her er The Joyride Car Collection. Her kan du skanne skjermen din, så kan du lese mer om bilene til Per Gjesle. Her står de, en etter en. Min gode venn Anders kunne ramset opp masse informasjon om hver og en av disse bilene. Det kan dessverre ikke jeg, men Så kunne du borti fra Hermansen, kunne jeg gjort opp. ja, Junior kunne gjort det. Og der er McLaren. Og Lily kan det tydeligvis. Nei, det er ikke McLaren. Men det er en morsom samling da. Helt rettferdig så har ikke Lena PH fått plass på veggen her. Det var egentlig litt flott å se. Ikke et vondt ord om Lena Philipsson, men det var Marie Fredriksson som var den andre halvparten av Roxette. Denne delen av hotellbesøket var kjempekul. Roxette betyr jo virkelig noe i svensk musikkhistorie. Ok, Lily, da har vi gjort Per Gjesles Tyløsand hotell. Hva sies? Terningkast 1. Ja, vi skal inn til venstre her. Ok. Greia er at han nå har brukt Sveriges dårligste bemanningsbyrå, for det var servicen som var så helt forferdelig. Men ok, hvis du har lyst til å ta en tur, så er det helt utrolig flott beliggenhet rett på stranda. Alt er fint, men styr unna. Men det var en fin sykkeltur. Nå er det hjem til havnehygge og grill. Og bading, selvfølgelig. Velkommen hjem. Takk. Så helst ikke. Det er altså så fint her. Skallkroken. 10 poeng av 10. Dusjene ligger på baksiden av medlemshuset, og her er det grillplass, og
Her er medlemsområdene for de som er medlemmer i denne båtforeningen i Skallkroken. Det er ikke vi. Vi har betalt 250 kroner døgnet. Det er helt utrolig rimelig i forhold til lenger oppover på kysten. Og vært her i 2 netter. Og skal reise videre nå. Frokostproduksjon. Ja, det er det. Litt grann overskyet i dag. Ja. Passer fint å forflytte seg da. Absolutt. Jeg har mistet en sånn markør på strikketøyet mitt. En bjørn. Oi, hvis noen ser den, så si ifra. Den må jeg se om jeg kan finne. Ja. Og så burde jeg bade også. Ja. Vet ikke helt det. Jo, vi har tid til alt vi har lyst til. Jeg skal legge opp ruta. Den er ikke lang. Den strekker seg fra Skallkroken til Halmstad. Og jeg er spent på gjestehavna i Halmstad. Nå må jeg bare finne iPaden min. Da må jeg spørre orakelet. Orakelet Lilly. Der så jeg forresten, før du rakk å si noe. Da setter vi i gang. Nå er vi klare for det siste som skal skje før avreise fra Skallkroken. Vi har vært på stranden, og vi har hoppet fra båten. Nå sier jeg vi, bare fordi jeg sjekket meg og badet i går. Det er jo stort sett Lilly. Og der var hun igjen. Jeg tenkte at det kanskje var veldig langgrunt her, men det var det ikke. Nei. Jeg skal bare skifte, Ja. og så skal jeg ta noen tøbb. Ja, jeg starter opp imens jeg. Nå skal vi kjøre båt. Vi skal til sjøs. Og det gleder jeg meg like mye til hver gang. Og du som sitter og ser på ler sikkert av solbrentheten min. Vet ikke hvorfor, men jeg er god til å smøre armer. Og her, men akkurat her, det får jeg ikke til. Ligger det noen bak oss? Nei, han seilbåten har gått. Ja, ok. Det er ingen i sundet heller. Nei, flott. Tusen takk for her i Skallkroken. Det har vært en sann glede. It's gotta be against the law to look this damn good. Cause baby, I feel real good and I wish I would. It's gotta be against the law to look this damn good. Everybody watch out. Watch out now. I'm ready for a good time and I came to groove the whole band to. Haha! Der var den. Da kan jeg fortsette strikkingen. Ja. Lykken er reetablert.